Ja, president, la meg benytte anledningen til å takke for engasjementet også i den offentlige samtalen, og jeg er helt enig. Måten vi diskuterer forsvar på nå er helt annerledes enn det var gjort tidligere, og det er kjempeviktige stemmer også fra Senterpartiet. Så jeg nøyd også å svare litt på akkurat det med forholdet til fagforeningen. For at når vi har hatt en disputt her, så handler det om rolleforståelse og rollefordeling. Og en fagforening som fremstiller en undersøkelse som en medarbeidersamtale, der et begrenset antall av medlemmer får lov å svare, det forstyrrer den gode samtalen. Det gjør også det til at du tar bort muligheten til alle medlemmene å svare. Det var det jeg reagerte på den gangen. Vi har en veldig god dialog også i forsvar, også med arbeidstakerorganisasjonene. Og der har akkurat vært gjort en medarbeiderundersøkelse som sier at de ansatte i forsvaret er veldig fornøyd med arbeidsplassen. De er tydelige på noen av utfordringene som kommer. Dem ser vi også, der tror jeg vi er ganske enige. Men de er i stort veldig fornøyde med å være ansatt i forsvaret. Og så ser vi at rekrutteringen til forsvaret og omdømmemålingen er rekordhøy til forsvaret nå. Sånn at det gjøres veldig mye bra. Tusen takk for en god debatt.